Ligg! Ligg! Gin, kom hit! Gin! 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 Der. Ja, hvem bikkje er det du har med deg her? Gin heter hun. Fortell litt om henne. Gin er snart 4 år. Ja, jeg har trent henne selv. Jeg har hannhund til henne selv. Men jeg ikke oppdretter henne selv. Så det er en paringsvalp jeg tok igjen. Jeg må bare stoppe de. Men, mye trening bak dette her, eller? Utrolig mye trening. Venstre. Dette ligger mye trening bak. Helt ifra starten, så... Jeg kan ikke si at jeg er ferdig med at hun er klar egentlig før nå. Det har tatt 3 år fort vekk før hun liksom har hun på den kvaliteten hun er nå. Det er første gangen du er en verdensmester som ikke er britisk. Ja, det er artig. Hvordan var det da? Nei, for meg har dette vært et mål i mange år. Jeg snakker 15 år tilbake hvor jeg har lyst til å virkelig satse for å klare det her. Og når jeg når det målet så er jo det helt utrolig. Det er en kjempeopplevelse, var det. Hei! Så går du med den der staven. Ja. Hvorfor det? Det er en forlengende arm. Det er blant annet... du skal sperre hvis du skal ha den inn på henger, eller skal ha den inn i et kve, da. Så rekker du litt lenger. Ja. Og så er det... På de opprinnelige gjetestavene så var det en krok, som beinkrok, så du kunne hekte beinet for å få tak i sauene. Dette er litt mer pyntestav. Men dette var i sommer. Jarand skulle ikke nøye seg med VM. Hjemme på gården i Nedre Eike, rett utenfor Åksund, har han og Gin sanket enda flere pokaler og vunnet alt som vinnes kan. I år så gikk det jo veldig bra. Så det begynte jo med en VM-titel, og så fikk jeg en Europamestertittel. Og så fikk jeg en NM-titel i høst, og så Norgescupen nå. Så da ble det liksom samlet på ett sted alt sammen. Det er ikke så ofte skjer. Jeg bruker enormt med tid, men det er jo sånn at jeg har jo dette her fordi at det er et arbeidsredskap i drifta på gården. Og det... jeg hadde jo ikke klart å håndtere alle de dyr jeg har uten. Så fra våren til nå senhøstes, så går det jo hver dag hvor de er ute og løper etter en sau. Konkurransen foregår over 2 dager med kvalifisering. Der deltar det 30 land som kvalifiserer seg til en semifinale. De 40 beste går til en semifinale. Og det blir 16 av de igjen som går til en finale på søndag. Hvor det er en konkurranse som går på... Du skal hente 2 flokker på veldig lang avstand og drive dem gjennom en løype. Og til slutt skal du plukke ut 5 av 20 som skal inn i en binge. Så det er egentlig praktisk anlagt. Det er en jobb med selv som blir bedømt av masse dommere. Å se gjeterhunder i jobb er imponerende, og de har mange å passe på hjemme på gården. I sommer hadde vi 1400 på beite. Og jeg har 11 hunder her akkurat nå. Jeg har en samboer også som holder på med det samme, da. Så jeg er ikke alene om alle. 4 av de er konkurransehunder. Storbritannia har jo vært klart dominerende i alle år. Det er derfor at denne rasen her kommer. Det er jo ikke før de senere årene at kontinentet har kommet litt etter, og vi har liksom begynt å hevde oss, da. Vi nordmenn har blitt kjempegode i gjeting, så av en eller annen merkelig grunn. Men det er vi faktisk. Vi hevder oss veldig godt. Vi fikk bronsje i lag i dette VM, og fikk også bronsje forrige gang. Ingen blir vel overrasket når vi forteller at Jarand er veterinær med smådyr og spesielt hunder som sin spesialitet. Hundeinteressen fikk han som smågutt. Det startet med at min far kjøpte sau. Først noen få. Og så kom behovet for å få hund. Dette var tidlig 80-tallet. Og jeg var ikke så gammel fyren, så... Jeg fikk min første, som jeg eide selv da, med stamtavle og greier, det var i 1988.
det at jeg er veterinær har nok ikke så veldig mye å si for den sporten her å gjøre, tror jeg, men det er jo... Det har jo... Det er jo... Jeg liker veldig godt å drive med dyr, da, og... Da er jo det et veldig fint yrke å ha, i forhold til det. Nå driver vi med valpesjekk. Klargjøring før levering. Det er ikke dine valper? Det er ikke mine valper. Det liker jeg. Hva gjør du på en valpesjekk? Da tester vi... Ja, vi har et skjema her, da, som vi går etter. Så vi sjekker da hud og pels, øyne, ører, bein og ledd, kne. Særlig på de her miniatyrrasene er det viktig. Jeg hører på hjerte, lunger. Kikker på bevegelse, bitt, navlebrokk, haleknekk. Og på handhunder om testingen der nede. Med sin medisinske kompetanse i bunn har han god innsikt når han skal velge hund til konkurransene. For å få den som kan vinne VM, så er det ikke mange. Det er kanskje en på 100. Spørsmålet hvor flink han er. Men 10% blir gode. Halvparten er brukende. Jeg får jo forespørsler fra hele verden på valper og holde kurs. Og det går mer på tida mi som ikke strekker til når det gjelder det. Det at vi reiser rundt og sånt koster enormt med penger. Og for å finansiere det, så kommer gjerne noen valper og at det blir solgt unna noen hunder. Som regel så går dette her sånn noenlunde i null. Det er vanskelig å... Det er enorme kostnader med å reise så mye som det vi må da, for å henge med.